Så jeg vil at alle sammen skal slå på side 287 i kompendiet. Side 287, det altså del 2 i kompendiet. 287, statistisk modell. Så i følge da kompendiet, som dere vet ganske slavisk, så nå kan dere bare begynne å føre direkte inn notatene i kompendiet. Før dere gjør det, så har jeg lyst til å bare vise dere en oversikt fra kapittel 4 som dere ikke trenger å slå opp på. Og da ser vi her nå. Når vi har sannsynlighetsfordelinga. Fordelinga. Så har vi da, for eksempel, vi har binomisk. NP. Vi har hypergeometrisk, som vi ikke har brukt så mye tid på. Vi har også Poisson-fordeling. Og vi har til slutt normalfordeling. Det er også en annen sannsynlighetsfordeling som vi har brukt, som er på en måte litt koblet til binomisk, som vi ikke har nevnt i den oversikten som er på prosjektet. Hvilken? Bernoulli, ja. Det er helt rett. Så hvis vi setter den der, Bernoulli, og da har den bare én parameter P. Hva er sammenhengen mellom de to karene der, Bernoulli og binomisk? Ett forsøk og flere forsøk, ja. Så det vi kan si som en kommentar, bare kommentar, det er som vi bare kan huske på at Bernoulli av P, det er samme som binomisk, når vi har M lik 1 og P. Sånn som dette. Legg merke til ting, det som er her nå, og da ser vi hvor mange parametre vi har. Og det er et poeng som vi nå skal forfølge når vi fortsetter på kapittel 5.5, så skal vi se litt mer på det her med parametre. Denne har to. Skal vi se. Da har jeg bort bare den hvis vi får litt her. Parameter. To parametre. Den her har tre. Den her har to parametre. Og den her har én parameter. Og den her har også én parameter. Og det er det vi nå skal gjøre i kapittel 5 og 6. Ønske å finne et estimat for parametrene P. For det her er som regel ukjent. Suksessansynligheten jamfør eksperimentet med legemiddel. Vi vet ikke hvor stor sannsynlighet det er, hvor stor effekt legemiddelet har. Man vil prøve å estimere det basert på historikk og forsøk. Altså, parametrene P er som oftest ukjent. Parametrene. Og generelt da, så kaller vi parametrene for teta, bare for å si det. At her er på en måte teta lik P. Her har vi på en måte teta et par da. Så kan vi si at teta er lik, ja. N kjenner vi jo. Fordi at vi vet hvor mange forsøk vi har, så det er P-en her som er ukjent også her. Mens her har vi også tre teta. Man skal se på denne. Her har vi teta lik my, sigma. Altså her har vi to parametre, så det er to stykker vi må finne. Og her har vi bare at teta er lik lambda. Så du ser at tetaen er forskjellig fra fordeling til fordeling. Nemlig at lambdaen, det er raten, for eksempel antall biler som passerer en motorvei per time, per døgn, per uke, per år. Det er en rate. Og den raten der, den da kaller vi lambda, og det kalles på Poisson-fordelinga, og da er parameteren til den fordelinga lambda. Generelt så sier vi at vi har en parameter teta, og tetaen kan være P, tetaen kan være lambda, eller tetaen kan være pare my og sigma. Parameteren er som oftest ukjent.
ukjent. Derfor må vi estimere parametrene teta. Derfor, ja, eller implikasjonen da, betyr jo egentlig derfor, må estimere teta-ene. Og det er tema i kapittel 5 og 6. For hvis vi ser nå, det kan jeg gjøre for dere så dere slipper. Bare gå på litt innholdsfortegnelse. Da ser vi at det vi skal gjøre er å, i kapittel 5 så dreier vi med beskrivende statistikk. Vi ønsker å finne sannsynligheten, suksessannsynligheten, altså den parameteren der, for at legemiddelet fungerer eller ikke. Og vi kom frem til at det er sannsynligheten for at, i hvert fall et estimator for det, estimat for det var 88%, for det var 88 av 100 den her fungerte på, og det var 88 stykker som ble frisk, og 12 som ikke ble frisk av de 100 vi så på. Så da hadde vi et estimat for den der, og vi prøvde å gjøre det utifra beskrivende statistikk. Og det vi skal gjøre nå i kapittel 6, det er faktisk da estimering og estimatorer, og da skal vi prøve å finne ut en mer systematisk måte å finne den P-en på, finne den P-en på, finne paret, my og sigma, for en normalfordeling er karakterisert ved dets tyngdepunkt my og dets usikkerhet sigma. Jo større sigma, jo større usikkerhet. Null sigma, null usikkerhet. Dersom parametrene er som oftest ukjent, og vi må estimere disse teta. Da kan vi slå opp på side 287. Siste steg før vi er klare for å trekke konklusjoner om populasjonen på bakgrunnen av forsøksrekken, er å gjøre en modell, en statistisk modell. Og det er det vi skal også gjøre nå i øving 5. Hvis vi ser på øving 5, så skal vi se hva faktisk er siste oppgave er. Siste oppgave. På bakgrunn av kunnskapen vi har i case med McDonald's, samt de beskrivende nøkkeltallene som vi har fra beskrivende statistikk, formulerer to statistiske modeller. Den ene for inter-arrival time, X-en, og det andre for den statistiske modellen for bearbeidingstida, Y. Så vi skal nå bare skrive opp det vi mener er, og dette er real stuff, voksen statistikk, altså folkens. Det er sånn det er i virkeligheten. Nemlig at vi har et McDonald's case. Vær så god, skriv ned modellen. Og det gjør man ikke enkelt, men det er det som er temaet i dag. Siste steg før vi er klare for å trekke konklusjoner, og trekke konklusjoner er det samme som å interferere. Så trekke konklusjoner er det samme som statistisk inferens. Og da ser vi av populasjonen, la oss si at det er totalt 15 000, nå tar jeg bare et tall altså, 15 000 i Norge som har den sykdommen, og forsøksrekken, der hadde vi, tok vi et utvalg på, jeg skal huske det, 100. Og det vi gjør da, vi må ha et tilfeldig utvalg, et reelt tilfeldig utvalg, og håpe på da at de 100 representerer de 15 000 på en god måte. Slik at når vi konkluderer utifra de 100, så gjelder også samme konklusjon for de 15 000. Og nå skal vi lage en statistisk modell. Da tar vi alle sammen og slår opp på side 288, og så skriver vi ned den definisjonen, for den er såpass viktig. Da skriver vi opp en definisjon, for det er faktisk en definisjon av det vi mener med en statistisk modell. Og da ser vi, anta at vi gjør et forsøk med n utvalg. Vi gjør et forsøk, eller en forsøksrekke, med
utvalg N. Det behøver ikke være 100, men 100 er et greit tall da. Det er liksom håndterbart. Du kunne gjerne vært 1000 eller 2000. Så det er situasjonen vi gjør. Så anta at vi har x1, altså da har vi et tilhørende stokastiske variabler her, det skriver ikke opp på tavla, for jeg gjør bare kort versjon. Anta at vi da har statistiske variabler som beskriver disse n-forsøkene. Og da har vi x1, x2, xn, sånne variabler. Og vi antar at de er beskrevet av en sannsynlighetsfordeling, som er samme sannsynligheten som x uten indeks, som har en eller annen sannsynlighetsfordeling x lik x, med en parameter theta. Og det er den thetaen som vi snakker om her. Thetaen kan være p, hvis det var suksesssannsynligheten som er ukjent. Thetaen kan være lambda, raten, antall biler per time. Theta kan være pare my og sigma, der myen er tyngdepunktet, og sigma er usikkerheten til normalfordeling. Så det er den thetaen der. Den er litt abstrakt, for den kan være mye rart, og mye rart som mener sånne ting. Og vi antar da at det er IID, enn at du husker hva IID står for. På norsk eller engelsk, så du ikke kan velge. IID, hva står det for? Ja? Distributions? Ja, riktig. Så det han sa var independent, uavhengig, identical, distributions. Hva betyr det? Jo, at den P-en som den der er utstyrt med, er den samme som den P-en som den der er utstyrt med, er den samme som den P-en der er utstyrt med, og som den samme P-en der som den er utstyrt med. Altså, alle har samme P. Og da skriver vi det sånn at det er den der bølge, den der bølge, den der. Og da har jeg spørsmål. Hva er forskjellen på så x-en der og den x-en der uten indeks? Hva er forskjellen på så x-en her med indeks og den x-en der uten indeks? Hva er forskjellen? Ja? Det er riktig. Hun sier at x1 er den første som er trukket, og x2 er den andre som er trukket. Det er riktig. For vi gjør et utvalg, sånn som det står her. Vi gjør et utvalg forsøksrekke med n forsøk, for eksempel 100. Det behøver ikke være det. Men det er den x-en. Det er det utvalget vårt. Det er rett. Så det her, utvalg på n forsøk. Det kan da for eksempel være n pasienter. N lik 100, for eksempel, pasienter. Så det er de der. Men hva er de x-en der uten noen som helst da? Da ser vi på x-en her av de 100. Men hva er den x-en her da? Det er summen. Nei, det er ikke summen. Det er ikke summen. Summen av hva tenker du på? Ja, nei, det er det ikke. For x-en er ikke det han sier summen. For det er summen hvis x-en er x1 pluss x2 pluss xn. Det er det ikke. Det er ikke det vi mener med en x-en, men det var faktisk et bra forslag, for det kunne vært det, men det er det ikke. Så da er frågan, hva er en x-en her uten indeks? Det er populasjonen, ja, men populasjonen, hva beskriver x-en her da? Populasjonen, det er for så vidt du er inne på noe, men hva beskriver x-en? Nå skriver dere noe som ikke står i kompendiet, og dere kan skrive ned hvis dere vil, men det blir litt langt da, men dere får da kanskje plass til det under her, eller over her. La meg først skrive setningen, så ser dere etterpå. Dette er bare et eksempel, for dette her er en generell definisjon, og har generelt ikke noe med pasienteksperimentet å gjøre.
Men det her er x'a blant de 100. Så x2 er altså om pasient nummer 2 av de 100 blir frisk eller ikke. Så spørsmålet da, hva er x? Fortsatt en tilfeldig. X-en er hvis vi velger en tilfelle blant de 15.000 totalt i Norge som har sykdommen, og velger en av de 15.000 og ser på den sannsynligheten. Og da sier vi, om vi velger blant de 15.000, eller om vi velger blant de 100, så er både den X-en og alle disse 100 X-ene her utstyrt med samme P. Det er det vi antar. Vi antar at x-en blant de 100, en, altså da bare, xi er da bare et en tilfellig pasient blant de 100, har samme sannsynlighet for å bli frisk, som om vi hadde valgt en tilfellig person blant de 15.000 i Norge. Da ser vi at vi antar at vi har gjort et så godt og tilfellig og representativt utvalg, at de 100 representerer de 15.000, som gjør at vi, når vi konkluderer noe basert på de 100, som et håndterlig antall, så konkluderer vi også på vegne, kan du si, av de 15.000. Det er det vi antar her. Så vi antar at den her har samme P, altså den P-en. Den der har samme P, den har samme P, og den har samme P. Alle har samme P, antar vi. Så mye ligger det da i den uskyldige setningen her, faktisk. En uskyldig setning der det ligger fryktelig mye statistikk og egentlig fryktelig mye notasjon som vi har lyst til at vi skal bli vant til. Hvor og så ser vi her da, så er det veldig teknisk dette her. Theta lik theta og x i v, hva det betyr? Jo, thetaen vår, det kan for eksempel være den lambdaen der. Det kan være thetaen. Hvis vi skal prøve å estimere raten per antall biler som kjører forbi en motorvei i timen, det er en rate per time, per dag, per uke. Så skal vi estimere den basert på forsøk. Og da kan vi se at hvor theta er med i store theta, og veldig teknisk dette her er med i verdimengden, hvor og V da er verdimengden. For forsøksvariabler. Variablen XI. Det er forsøksvariablene. Dette er forsøksvariablene. Vi har 100 av dem. Så dette her er en forsøksvariabel. Skal vi se om vi greier å skrive det hvis de visker vekk det her. Så skriver jeg at disse karene er forsøksvariabler. Og da har vi spørsmålet. Hva kaller vi denne karen? Uten indeks. Yes, populasjonsvariabel. Blant hele populasjonen på 15.000. Populasjonsvariabel. Populare skriver bare. Så denne uten x er populasjonsvariabel når vi trekker blant de 15.000. Mens her trekker vi en tilfellig xi, en tilfellig pasient blant de 100. Men de 100 er godt representerer alle 15.000. Fordi at vi har gjort et tilfellig utvalg. Så disse 100 er representativ for alle 15.000. Og det antar vi fordi at alle x-ene der og den x-en der har utstyrt med samme p. Og en stokastisk variabel er en variabel som er utstyrt med en p.
Og ikke nok med det vi antar at den pen som den er utstyrt med, er den samme som den pen som den der er utstyrt med. Antagelse. Dette er det vi antar. Hvordan V er verdimengden til X inn? Og hva er verdimengden til X inn her nå da? Jeg skal huske hva X-en var i det legemiddelforsøket. Hva var X for noe i legemiddelforsøket? XI. Jeg skal huske hva X-en var i legemiddelforsøket. Det var om du ble frisk eller ikke. Det var en ener eller nuller, og det var en hvis du ble frisk, og null hvis du ikke ble frisk. Så hva er verdimengden her? Det er 0 og 1. Det er den verdien som X-en kan ha. Skal vi se på det etterpå, og så ser vi her, p av theta, x lik x, eller såkalt parametrisk familie av sannsynlighetsfordelingen for V. Skal vi snart ha et bedre eksempel på sannsynlighetsfordeling for V. Skal vi snart komme tilbake til, og theta er parametermengde. La meg ta et eksempel. Lambda her. Kan den være positiv eller negativ? Må, eller begge deler. Lambda, hva er det for noe? En rate. Går det an at det kommer minus 3 biler i timen forbi en vei? Nei. Så den raten her, den må være positiv. Så her ser vi at parametermengden theta er større enn 0. Kan kanskje være 0 da, for det går noe teorien an at det er 0 biler som kommer i timen. Det er fullt mulig. Men det går ikke an å være minus 3 biler som kommer i timen. Så det betyr at parametermengden her, i dette tilfellet, er større eller lik 0.